jubel her hjemme og nå på vei ut på sin første verdensturné. Hun utrolig deilig, energisk og velsignet ujålete. Hun Girl in Red. Jeg heter Marie. Jeg 19 år, jeg kommer fra Horten, og jeg spiller en slags form for popmusikk I Girl in Red. Jeg tar mye plass. Jeg er skikkelig bråkete. Mamma sier jeg litt mye. Jeg har året snurret, mamma! Baby, your baby girl! She made you proud! Men det tror jeg bra, for vi trenger litt mye noen ganger. Velkommen hit! Disse låtene dine, som jo nå, ikke bare Norge, men faktisk altså folk over hele verden har begynt å få ørene opp for, de har du laget stort sett inne på et lite rom I et kollektiv på Grünerløkka, hvor du har trøkket inn både senga di, altså instrumenter, opptaksutstyr, hele livet ditt inn der. Hvordan det å jobbe og leve I en sånn, et sånt reir som det? Det funket, det å liksom ha rom og studio og sånn, det funket hjemme da jeg fortsatt gikk på skolen, for da kom jeg meg ut av rommet I hvert fall, var borte, sosialisert meg med medmennesker og slik, så det funket. Men nå som jeg liksom har flyttet for meg selv og bare og har liksom alt inne I rommet her, så har ikke det funket så bra egentlig. Hvorfor ikke det? Nei, for det føles som at jeg på jobb hele tiden, så jeg tror egentlig at liksom, det har hjulpet til å gjøre meg litt sånn, litt sliten, kanskje, av det å liksom drive med musikk, for da virker det som at jeg hele tiden jobber med musikk. Men nå hun en jente av kollektivet, hun flyttet ut. Ingrid, jeg veldig glad I Ingrid, men hun veldig glad at hun flyttet ut, for da fikk jeg mer plass. Så nå har du to rom? Så nå har jeg to rom. Så nå føles det skikkelig godt. Nå føler jeg at nå står jeg, reiser jeg meg opp av senga, sånn, ikke helt sånn vanligvis, men dette var sånn jeg gjorde nå. Og så kler jeg på meg inne på dette rommet her, der jeg bare kan være Marie. Og så det liksom en sånn en usynlig barriere inne I hodet mitt, som jeg kan tre inn på det rommet her, og så være meg selv, Girl in Red da, inne på det andre rommet. Og da står jeg sånn her og spiller gitar. Ja. Dette ser jeg for meg, og takk for denne rapporten fra den indre gitar. Ja. Nydelig. Adam her, han har jo akkurat fortalt oss ganske mye om hvordan han har holdt på og lurer på hvordan han skal fremstå, både liksom sånn på innsida og på utsida. Vi snakker om det nøye med detaljene, Adam. Ja, ikke sant? Må pynte seg litt I dag. Hvordan det med deg? Hvor mye styrer du med sånt? Sette sammen, tenke? Heller, jeg bryr meg jo, jeg bryr meg om hva jeg har på meg, for jeg har jo ikke lyst til å se det som en slask. Så det bryr jeg meg om, men jeg liksom, noe mer enn det. Det bryr jeg meg ikke om. Så det liksom, det bare sånn at jeg går ut og ser ordentlig ut. Bare sånn at jeg har på meg rene bukser og en ikke-flekte t-skjorte. Ja. Og så det det jeg bryr meg om, men ikke sånn veldig mye sånn om at det liksom skal være like kult som det. Men jeg sånn, jeg har pyntet meg I dag, ellers jeg slask. Ok, ja. Du slask, ja? Ja, jeg slask. Du tar joggebuksa og bare går rett ut? Creds. Hvis noen nå kommer til deg og sier sånn, nå skal vi ha stylist her. Ja. Skal vi tenke gjennomført antrekk? Det skal være litt top-to-toe, det skal være litt mix-a-match. Hva tenker du? Det så jeg var med på noe lignende. Jeg skulle gjøre et intervju I London, og det var tydelig for litt sånn her motemagasin som var liksom litt sånn stort da. Og så var det sånn, yeah, hello Marie, what's going on? Okay, so we brought these outfits, and do you like this? Og det var bare så ikke meg. Det var liksom sånn tettsittende greier, og jeg bare hater alt som viser kroppen min. Og det var bare helt ille. Så jeg tar avstand fra stylister. Vi kan ha det! Nei! Deilig. Ja. Du er veldig avslappet på det her, på hvordan du klær deg. Og så virker du også veldig avslappet på at du jente som forelsker deg jenter, og at det det låtene dine handler om. Du på en måte litt opptatt av det? At ikke du trenger å lage så mye føss? Ja, jeg opptatt at folk ikke skal være opptatt av at jeg liker jenter. Men det liksom, det en viktig del av identiteten min. Men det samtidig ikke, det ikke det som identiteten min. Det ikke det som Marie. Ja, og ja, Marie, det hun som liker jenter, liksom. Det ikke det som det en liten brøkdel av hele Marie som person, ikke sant?
Og det er også det som en brøkdel av meg som en artist. Selv om jeg, liksom, jeg synger om jenter og sånn, så det fortsatt ikke, det ikke det alt handler om. Tenker du, blir du glad når det kommer en, altså, en ny generasjon da, som sier at det så mye å stresse med da? For veldig mange av oss dette her ukomplisert, det bare ja. Sånn det ikke så stor del av meg, men sånn det, og det greit. Nei, for da jeg gammel. Nei, jeg synes det er utrolig deilig, og du blir jo også et slags bilde på sånn man vil at det skal være, at det ikke skal spille noen rolle. Men for meg har det også vært veldig viktig hele livet å eie min legning og være synlig også, fordi at det er sånn som politisk klima nå, da der ytterpunktene får lov til å blomstre så sterkt, så det ikke så greit nødvendigvis å være skjev. Det greit i Oslo, og så dra langt nordover, dra langt vestover, dra langt sørover, så møter man jo fortsatt motstand eller opplever kjipe ting. Det en times flytur til Polen, der det de har jo nå begynt med homofrie zoner i byene. Tjetjenia har arbeidslærer for spesielt lesbiske. Da. Ja. Så jeg tar aldri min frihet for gitt. Ikke sant? Jeg vil alltid fortsette å kjempe, og spesielt holde strikken stram og ytterpunktene med å være homo, sånn at du får det spillerommet imellom. Hvis noen slipper strikken, så blir det veldig lite rom å være i. Mm. Og jeg ønsker jo at de som kommer etter meg, for eksempel, som yngre, skal få ha den friheten. Som du har, det det vi kjemper for, og den kampen kommer jeg aldri til å slippe. Det bra. Det... Og jeg elsker det, men du jo et symbol på at et positivt forbilde, en positiv rollemodell som ikke tar det, eller du tar det nesten for gitt. Jeg har retten til å stå her, retten til å være her, og retten til å gjøre det jeg gjør, og du skal tåle det, og det dritdeilig, jeg må bare si det. Tusen takk. Takk! Jeg lurer på en ting, Marie. Merker du på responsen du får fra folk som har hørt musikken din, at det folk der ute som fortsatt kjemper for å akseptere den de selv, eller få aksept fra omverdenen? Ja, jeg får et dusin med meldinger av mennesker hver eneste dag som enten forteller meg at jeg ute nå, takk, det var på grunn av musikken din. Det på en måte, jeg sånn litt lys i tunnelen da, som de sånn, åja, ok, det kommer til å gå bra, vi kommer til, selv om det helt jævlig akkurat nå, så det sånn, det et menneske, og det veldig mange mennesker som lever og har det bra, og som får gjøre det de vil i livet sitt, så det at de kan se at det et menneske som helt vanlig, helt casual, ikke noe sånn super et eller annet, som bare lever livet sitt helt vanlig, og de kan se dette mennesket her da, og på en måte, ta litt tak i det da, og bruke det som et sånn lite håp. Det ganske bra. Ja. Marie, nå stikker du ut på en kjempeturné som skal ta deg rundt i hele verden. Ja. Men før du skal dra, så skal du få lov å spille en fin ny låt her hos oss. Jeg skal spare det til slutt. Nå skal du få lov å gå ut til bandet ditt. Så vil jeg si bare tusen takk for at du kom. Takk for praten. Og Adam, tusen takk for at du kom innom og tok en runde med mannefrigjøring. Takk skal du ha.